La oss høre vår Herre Jesu Kristi lidelseshistorie. Dette hellige evangeliet står skrevet hos evangelisten Markus i det 14. og 15. kapitlet. Da de hadde sunget lovsangen, gikk de ut mot Oljeberget. Jesus sa til dem, «Dere kommer alle til å falle fra og vende dere bort fra meg, for det står skrevet, «Jeg skal slå gjeteren, og sauene skal bli spredt.» Men etter at jeg er stått opp, skal jeg gå i forveien for dere til Galilea. Da sa Peter, om så alle vender seg bort fra deg, jeg gjør det ikke. Jesus svarte, sannelig, jeg sier deg, nå i natt, før hanen galer to ganger, skal du fornekte meg tre ganger. Men Peter forsikret, om jeg så må dø med deg, vil jeg ikke fornekte deg. Det samme sa de alle. Da de kom til et sted som heter Getsemane, sa han til disiplene, «Sett dere hos meg mens jeg ber.» Så tok han med seg Peter, Jakob og Johannes. Han ble grepet av angst og gru, og han sa til dem, «Min sjel er tynget til døden av sorg. Bli her og våk.» Han gikk fram et lite stykke, kastet seg til jorden og ba om at timen måtte gå ham forbi, om det var mulig. Han sa, «Abba, far, alt er mulig for deg. Ta dette begeret fra meg, men ikke som jeg vil, bare som du vil.» Da han kom tilbake og fant dem sovende, sa han til Peter, «Simon, sover du? Klarte du ikke å våke en eneste time? Våk og be om at dere ikke må komme i fristelse. Ånden er villig, men kroppen er svak.» Igjen gikk han bort og ba med de samme ord. Da han kom tilbake, fant han dem igjen sovende, for øynene deres var tunge av søvn. Og de visste ikke hva de skulle svare ham. Han kom til dem for tredje gang og sa, «Dere sover og hviler fremdeles? Nå er det avgjort. Timen er kommet. Menneskesønnen skal overgives i synderes hender. Stå opp, la oss gå. Han som forråder meg er nær.» I det samme, mens han ennå talte, kom Judas, en av de tolv, og med ham en flokk som var væpnet med sverd og stokker. De kom fra overprestene, de skriftlærde og de eldste. Forræderen hadde avtalt et tegn med dem. «Den jeg kysser, han er det. Grip ham, og før han bort med sikker vakt.» Og da han kom, gikk han straks bort til Jesus og sa, «Rabbi», og kysset ham. Så la de hånd på ham og tok han til fange. En av dem som sto der dro da sverdet og hogg etter øverste prestens tjener og kuttet av ham øret. Men Jesus sa til dem, «Dere har rykket ut med sverd og stokker for å gripe meg, som om jeg var en ransmann. Dag etter dag var jeg hos dere og underviste på tempelplassen, men da grep dere meg ikke. Men slik skulle skriftene oppfylles.» Da forlot alle ham og flyktet. En ung mann var i følge med Jesus. Han hadde bare et linklede om seg. De grep han, men han slapp linkledet og flyktet naken bort. De førte Jesus til øverste presten, og alle overprestene, de eldste og de skriftlærde kom sammen. Men Peter hadde fulgt etter ham på avstand, helt inn på gårdsplassen hos øverste presten. Der satt han sammen med vaktene og varmet seg ved bålet. Overprestene og hele rådet prøvde å skaffe vitneutsagn mot Jesus for å få ham dømt til døden, men de fant ikke noe. Mange vitnet falskt mot ham, men vitneutsagnene deres stemte ikke overens.
Da sto noen fram og kom med dette falske vitneutsagnet mot ham. Vi har hørt ham si, «Jeg skal rive ned dette tempelet som er gjort med hender, og på 3 dager bygge et annet som ikke er gjort med hender.» Men heller ikke her var det samsvar mellom vitneforklaringene. Da reiste øverste presten seg, steg fram og spurte Jesus, «Har du ikke noe å si til det de anklager deg for?» Men han tidde og svarte ikke et ord. Igjen spurte øverste presten, «Er du Messias, sønn av den velsignede?» Jesus svarte, «Jeg er det. Og dere skal se menneskesønnen sitte ved kraftens høyre hånd og komme med himmelens skyer.» Da flerret øverste presten kappen sin og sa, «Hva skal vi nå med vitner? Dere har hørt Guds bespottelsen. Hva mener dere?» Alle fant ham skyldig til å dø. Da ga noen seg til å spytte på ham, og de bandt for øynene hans, slo ham med knyttneve og sa, «Nå kan du være profet.» Og vakten gikk løs på ham med piskeslag. Du lå skjelvende av angst på kne, og svetten rann så blod, og vennene du hadde med deg sov i største ro. De sviktet da du trengte deg, du hadde gitt i alt. De valgte minste motstands vei, og sviktet. Imens var Peter nede på gårdsplassen. En av tjenestejentene hos øverste prestene kom forbi, og da hun fikk øye på Peter, der han satt og varmet seg, så hun nøye på ham og sa,
du var också med denne Jesus från Nazaret. Men han nektet och sa, jag fatter och begriper inte vad du snackar om. Så gick han ut i portrummet och hanen gol. Men jenta fick öje på ham och begynte igen och si till dem som stod omkring. Han är en av dem, men han nektet på ny. Kort efter sa också de som stod där till Peter, visst är du en av dem? Du är ju också galileer. Men han gav sig till att banne och svärge. Jag känner inte denne man dere snackar om. I detsamme gol han för annan gång. Då husket Peter det Jesus hade sagt till ham. För han galler två gånger skall du förnekte mig tre gånger. Och han brast i gråt. Strax det blev morgon och överprästerna med de äldste och de skriftlärde, alltså hela rådet, hade hållit möte, bandt de Jesus, förde han bort och övergav han till Pilatus. Pilatus spurte, är du jødenes konge? Jesus svarte, du säger det. Överprästerna kom nu med många anklagar mot han. Och Pilatus spurte ham igen, svarar du ingenting? Du hörar allt det de anklagar dig för. Men Jesus svarte icke ett ord, och Pilatus undret sig. Vär högtid plädde Pilatus att ge en fange fri, den folket bad om. En som gick under namnet Barabbas satt fängslet samman med de upprörarna som hade begått ett drap under upproret. Då mängden mötte upp och begynte att be Pilatus göra som han plejde, svarte han. Vill der att jag ska lösla till jødenes konge? För han visste det var av missunnelse överprästen hade utlevert Jesus. Men överprästen ägget upp folkemängden, så de bad ham ge Barabbas fri i stedet. Pilatus tog på ny till ordet. Vad vill dere då jag ska göra med ham som dere kallar jødenes konge? Korsfäst ham, skrek de tillbaka. Pilatus spurte, vad ont har han då gjort? Men de skrek bara ända högre. Korsfäst ham. Pilatus ville gärna göra folkemängden tillfreds. Han gav dem Barabbas fri, men låt Jesus bli pisket och övergav ham till att bli korsfästet. Soldaterna förde nu Jesus in i borgården i det som kallas Pretoria och kallade samman hela vaktstyrken. De klädde ham i en purpurkappe och flättade en tornekrone och satte den på hodet hans. Så begynte de att hilsa ham. Vär hilset, du jødekonge! De slog ham i hodet med en stock, spyttet på ham och la sig på knä och hyllet ham. Då de hade hånt ham, tog de purpurkappen av ham och klädde ham i hans egna klär. Jag ser vad jag har gjort.
så førte de Jesus ut for å korsfeste ham. Og de tvang en mann som gikk forbi til å bære korset hans. Det var Simon fra Kyrene, far til Alexander og Rufus. Han var på vei inn fra markene. De førte Jesus ut til et sted som heter Golgata. Det betyr hodeskallen. De ville gi han vin med myrra i, men han tok ikke imot den. Så korsfestet de ham og delte klærne hans mellom seg ved å kaste lodd om hvilket plagg hver skulle få. Det var ved den tredje timen de korsfestet ham. Innskriften med anklagen mot ham lød: «Jødenes konge». Sammen med ham korsfestet de to røvere, en på høyre og en på venstre side av ham. Og det skriftordet ble oppfylt som sier: «Han ble regnet blant lovbrytere». De som gikk forbi, ristet på hodet og spottet ham: «Se nå, du som river ned tempelet og bygger det opp igjen på 3 dager. Frels deg selv og stig ned fra korset». På samme måte hånte også overprestene og de skriftlærde ham og sa til hverandre: «Andre kan han frelse, men seg selv kan han ikke frelse. La nå Messias, Israels konge, stige ned fra korset, så vi kan se og tro». Også de som var korsfestet sammen med ham, hånte ham. Da den sjette time kom, falt det et mørke over hele landet, helt til den niende time. Og ved den niende time ropte Jesus med høy røst: «Eloi, Eloi, lema sabachthani». Det betyr: «Min Gud, min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Noen av dem som sto der hørte det og sa: «Hør, han roper på Elia». Da løp en bort og fylte en svamp med vinettik, satte den på en stang og ville gi han å drikke. Han sa: «Vent, la oss se om Elia kommer for å ta ham ned». Men Jesus ropte høyt og utåndet: «Vent».